Husker du da du var barn og var på lekeplassen og huska? Er det, og jeg tror barn intuitivt skjønner hva de må gjøre dersom de får maksimal fart. Når de sitter og disser, hva gjør barn da? De reiser seg opp. Ja, de reiser seg opp, så tar de grep høyere oppe, og da kan de få enda større fart. Altså med andre ord, hva som avgjør pendellengden? Er det vekten, eller er det lengden? Ja, vi har jo laget et lite eksperiment her da. Er det? Så vi har et halvt kilos lodd der, Ja. og så har vi et 2 kilos lodd her. Ja, hvis du tar nå... Tauen er like lang. Ja da. Lader vi den? La de opp. Lad kanonene. Og nå får vi se. Hva tror du, Magne? Hva avgjør utslaget? Ja, så jeg vil jo nesten tro at det nødvendigvis ikke er så stor forskjell, men vi kan jo se. Ja, prøv. Nå holder jeg de like langt over bakken. De går jo like langt. Ser du det? Ja. Altså med andre ord, det er en millimeter forskjell på pendlene, men Ja. det er faktisk ikke massen som avgjør, men det er pendellengden som avgjør. Oi sann, her går de... Ja, nå kommer de i utakt. Hadde vi vært veldig nøyaktige. Her kunne du lagt, hvis denne var 2 meter, så kunne vi lagt sekundpendel også av denne. Ja. Så det.